Del 1. Martas sang. Kapittel 1. Det smalt. Verre enn i deres villeste fantasier. Det kunne ha vært farlig, sa gutten som hadde detonert ladningen, som hadde stjålet dynamitten. Lederen for denne lille banden på tre fillete barn uten sko, selv om småsøstrene hadde hisset ham opp med å si at han ikke torde. De reiste seg alle tre og stampet i bakken for å forsikre seg om at den ennå var der. De hadde ull i ørene og var hvite av varme i hodet. De var 6, 7 og 12 år. To jenter i en klasse for seg nederst, og en stor bror øverst til å passe på dem og ordne opp når faren var på havet og stemora vasket på gårdene i bygda. Etter et smell som dette var de ikke store, noen av dem. Vannflata utover lignet kokende seimølje, stein og grus falt og falt fra en utømmelig himmel. Ekkoet lå som en buldrende, ubevegelig sekk over landet, en veldig ørn med vingespissene i horisonten. Farens sprengstoff hadde ligget i en kasse som nesten ikke hadde noen spiker i lokket. Det var bare å plukke gubbene opp, bære dem over jordet i en bastkurv, ombord i båten, ro ned i havet og legge dem under kjempen, den største steinen i verden, et fjell i fjæra, som ikke engang orkanene kunne rikke, en merkestein og et med for uergrunnene utenfor, grønnere av lys, mose enn fjellet omkring, og synlig fra flere sjømils avstand, fra bygda på den andre siden, som ikke var noen bygd, men bare en lurvete ansamling knebøyde hus, strødd utover der væreieren hadde satt streken sin den gang han ga slavene fri, fordi han ikke hadde råd til å ha dem i sitt brød lenger. Ja, kjempen med sitt blasse grønne lys, den var en hjelp i mørket for dem, alle sammen. «Ah!» skrek gutten. Lyden skjøv en tett vått innover i øregangene hans. «Ah!» sa jentene også, langt borte. De gjorde gjerne som storebror, disse to aller minste mennesker, Randi og Martha, i pjekkert og ullskjørt. Nå sto de her og var tre forandrede barn, religiøse i hodet på veien hjem i båten, dagen etter, for alltid. For det er her de begynner, når de skal huske tilbake og fortelle historien til sine egne barn, om en menneskealder eller så. For selv om havet la seg da grusen og steinene sank, fortsatte ekkoet sin ramlende eksistens mellom fjellene. Det forplantet seg til straffen fra farens hender, broren som begynte å stamme, Randi som nektet å gå i fjøset når det var mørkt, Martha som begynte å tenke på moren igjen, den egentlige moren som døde av tæring for 3 år siden, og som hun hadde glemt, nesten.